med RR-sporten. Hjertelig velkommen til Hockeysnakkes, og velkommen til deg, Glenn. Nå begynner det virkelig å dra seg til i Gateligaen. Oilers møte denne uka først Lillehammer, og så er det toppduell mot Vålerenga i et utsolgt DNB Arena på lørdag. Hvor viktig blir denne uka? Det blir veldig viktig. Her, nå denne uka kan du ikke miste poeng. Så enkelt er det. Altså, her er det. Her må du ha full pott hvis du skal være med inn. Ja, jeg tror det. Hvis du skal ta førsteplassen nå, så har du ikke råd til å miste noen poeng på veien, for det blir beintøff mellom de tre øverste, når du tenker Oilers, Vålerengen og Storhamar. Og så har du de ugne knampene som kommer mot Lillehammer i tillegg. Så her har du ikke råd å miste poeng hvis du skal ha førsteplassen. Ja, for du tror ikke at det blir noe duo. Du tror ikke det blir bare Oilers og Vålerenga. Du tror Storhamar henger på helt inn her. Ja, jeg vil ikke slippe Storhamar helt, men hvis du ser litt sånn på tabell og hva de har levert, så kan du fort snakke om en duo. Men jeg vil holde litt til på Storhamar før vi markant sier det er to lag som skal slåss om seriegullet. Seriegullet i år, det er ekstremt viktig, for dette handler jo om hvem du kan velge i et sluttspill. Ja, altså du kommer jo, hvis du kommer på førsteplass, så har du jo valget. Vi har jo diskutert det tidligere også. Velger de Stjernen, så kan du jo få Lillehammer i semi, så har du gått deg opp til finalen. Slipper du både Livingston og MS, og du slipper under et av de to store lagene i semifinalen? Ja, absolutt. Så det er viktig å vinne serien. Hva er det som er nøkkelen hvis Oilers skal greie å vinne denne serien? Altså når de tok over ledelsen i serien, så fungerte jo dette powerplayet ekstremt. Nå er jo Lillehammer forbi de på den statistikken. Ligger det mye der? Selvfølgelig. Det ligger mye på powerplay. Det blir lagt en god del mål, men jeg tror også det at for at Oilers nå skal komme seg gjennom denne tøffe perioden her, så er det viktig å få nye konsentrasjoner på powerplay, som ikke fungerte tidligere, og det er ikke minst det med boxplay. Det, du må ikke slippe en mål. Spillere som kom inn når Målet ble skadet, det er jo Greg Maulden. Hva inntrykk setter du igjen med han etter de første par, tre, fire kamperne? Han er en fyr som gjør en sinnssykt god jobb i laget. Han vil ikke får de store overskriftene i media, men han gjør en kanonjobb i laget, og det tror jeg at Oilers ser nå fremover. Vi tok en prat med Oilers nykommeren. Greg, your first couple of goals is in the statistics and in the history books. What does it mean to you to get it done? It's good, actually. It feels really good after being here for so long and not being able to play. And, you know, then I wanted to come in and contribute right away, and I wasn't able to do that right away the way I wanted to. So to come back home for my second home game and get a couple goals, it was really nice. What's your first impression of the league, of Gateligaen, thus far? It's interesting. You know, I've played in a handful of leagues now, and the one thing I keep saying about this league is that every team that we've played or every team that I've watched, everyone blocks shots. Like, it's actually pretty tough to get shots off and score goals in this league because every team's blocking shots, willing to sacrifice, you know, for the good of the team. And that's something I've been really impressed with this league. Would you say that's different from a lot of the other European leagues that you've played in previously? Yeah, there's other leagues that I've played. I've played in Swiss League for 5 years, and you know, I saw a handful of guys do it in that league, but as on a consistent basis from team in and team out, I feel like it's really preached here. And talking to a few guys, I guess that's what's really big with the national team here. So you can really see it trickle down to the league, and it's actually pretty impressive to see how many guys do it and are willing to do it. This week, extremely important, obviously, if you're going to win the league at the end of the season. You're playing Lillehammer tomorrow, and then Vålerenga. What have you guys been working on this week before those games? Yeah, just trying to keep getting better. I mean, obviously, last week, I think we had 11 goals here. You know, we're starting to get that rhythm. But, you know, focus on defensive work, making sure we're having clean breakouts, you know, being strong on face-offs and everyone knowing their assignments. Vålerenga, that's kind of Oilers' big opponent over the last 10, 15 years. What have the other guys told you about the game coming up on Saturday? Honestly, we haven't really talked so much about Saturday's game. I've kind of been focused on Lillehammer here and on Thursday. But I know we had a little meeting yesterday with the media people, and the game sold out, so that obviously means a lot. So obviously, right there tells you it's a big game, obviously in the standings and for the fans. So it'll be interesting, but first we've got to get past Lillehammer on Thursday. Glenn, vi snakket litt om konsekvensene på disse to kampene som kommer denne uka. Faktisk er det jo, det kan skille så mye som 8 poeng ned til Vålerenga hvis Oilers taper begge de to.
Samtidig så kan de også ta over serieledelsen igjen. Det er så himmel og helvete. Ja, nå blir det sånn en seriefinale nesten hver kamp, og det er det som Oilers må ha fokus på. Det er jo at uansett hva lag du vinner nå, så er det viktig, for det, sånn som du sier, går det på to tabe, så er det 8 poeng i forskjell, og det er ikke så mange kamper igjen å spille om, at det kan bli tøft å ta igjen. Du, Vålerenga, som igjen er der oppe i toppen, kanskje litt overraskende, det var mange som ikke så helt dette komme. Men hva betydning har det at du igjen har den gullduellen med Oilers og Vålerenga som lever? Ja, altså sånn, ja, for oss her på Vestlandet, så er jo det med Vålerenga litt større, synes jeg personlig, i forhold til Storhamar, eller Lillehammer, eller Frisk Asker, for å si det sånn. Men i Oslo driter du i Oilers, egentlig. Det er jo nok om lenge. Ja, det er jo sånn, det er en ny klubb og sånt, men allikevel, du får satt det mer på kartet. Vi hører at det blir utsolgt rundt i arenaene når det gjelder Vålerenga og Oilers skal spille, og det er positivt for Hockey Norge, og det er viktig også å få Vålerenga på kartet igjen. Hvor sulten er Vålerenga nå? Etter år, særlig nå, nesten 10 år med tørke og total Oilers-dominans. Altså, tidligere år så har jo de vært grunnspillet, det så som så, alt handler om å ta sluttspillet, det er ny bøtta i taget på Jordal som er greiene, men nå er vel det annerledes. Nå betyr det vel enormt for Vålerenga å få et seriegull. Ja, absolutt. Nå har de ligget i limbo i 8-10 år og ikke vært med på noen ting av det store, og nå tror jeg det er viktig for de også å prøve å kapre førsteplassen i forhold til valget hvem du velger i kverten. For her kan du plutselig gå på en smell og møte noen tøffe lag, så er du ikke med videre. Så jeg tror det er veldig viktig for Vålerenga nå også å kapre førsteplassen for de også. Det blir lett at alt dreier seg om Vålerenga, men Oilers skal jo også spille en kamp mot Lillehammer her. Det er jo også en potensiell landmine. Ja, det er livsfarlig, den Lillehammer-kampen, den skurrer i magen, for dette, altså, vinner igjen så er det jo greit, men du kan gå på en smell på sånne lag, for Lillehammer er ikke et dårlig hockeylag. Definitivt ikke, og det prater vi litt med Paul Higgsen også om. En uke hvor Lillehammer kommer først, så kommer Vålerenga. Viktigheten er enorme. Ja, det er klart at nå drar det seg jo virkelig til, og med de tre lagene som kjemper om posisjoner, og hvert poeng blir avgjørende inn mot slutten av serien her. Så det er klart det er to viktige kamper vi står foran. Du, overtalsspillere deres har jo kladdet litt mer den siste tiden enn de gjorde tidlig i sesongen, når dere har hatt mål i ute. Bølen er ute. Og Lillehammer er faktisk bedre enn Oilers nå i overtall. Hva skal til for å få det opp og gå igjen? Er det bare for de to tilbake, eller er det noe annet de kan gjøre? Nei, det må vi selvfølgelig jobbes med hele veien, og det gjør det jo også. En jobb med å se på kombinasjoner, ulike måter å sette opp spillet på, prøve å forandre litt på hvordan bruker ferdigheten til spillerne i overtalsspillet. Og vi har mange gode spillere som har kvaliteter til at vi kan ha et bra powerplay, så det handler om å treffe de rette kombinasjonene og få timingen til å sitte. Så forhåpentligvis så sitter det bedre nå i disse kampene som kommer, og det er klart det er du avhengig av for å vinne toppkamper. Lengte Bøller noen å kunne spille igjen? Litt usikker den, og det kan være han er klar til helga, men det er enda litt uvisst, så det går litt sent med rekovalesensen. Det er et vanskelig ord. Men han er bedringens vei. Du, jeg regner med at du holder vel i disse dager på litt med neste års stall. Resigneringer av spillere, får tag i noe nye. Hvordan ligger dere an nå i forhold til, for å ta det med resigneringer og kontrakter først? Nå skrev dere en ny kontrakt med Forsberg ganske nylig. Er det noen andre som er rett rundt hjørnet, eller allerede er signert der? Vi holder på med noen av de andre, så akkurat tidsfester er jo litt vanskelig, men vi er i gang og diskuterer med flere av de vi har allerede. Og vi er selvfølgelig i gang og sondere det norske markedet for øvrigt. På importsiden er det ikke så mye som skjer foreløpig. Men en import som er ganske naturlig å spørre deg om, for han har jo vært her tidligere og har han tilhørighet, det er jo Dan Kissel. Kommer han til å bli aktuelle for dere neste år? Er det noe dere kommer til å kikke på og ta en prat med han? Ja, vi har jo hatt en løpende dialog med Dan siden han reiste herfra, så det er fortsatt mye å ha, og så får vi se om det er rett timing for han og for oss, og at han kommer hjem igjen nå, men han er definitivt med i diskusjonen hvert år. Ikke noen skolegang også som man skal fullføre her i Stavanger, så vidt jeg har forstått? Ja, det er litt forskjellige elementer i livet de, så det, men det er jo en timingsak det også, om hva tidspunkt som er riktig. Så, men vi har en løpende dialog med den, og forhåpentligvis så spiller han for Oilers igjen en dag. Glenn, vi vet fra før at Oilers har lyst til å hente Tommy Kristiansen hjem, og så innrømmer Paul Higgsen her at ja da, Dan Kissel er et sentralt tema når de skal planlegge
neste sesong. Hva vil det bety om de greier å hente Kissel tilbake igjen til det med arena? For Oilers betyr det veldig mye, og for Kissel, for han vet hva han går til, og de kjenner Kissel og kan levere, flotte hockeyspillere, så de bør jo planlegge med Kissel med en gang, synes jeg, og så må de jo planlegge for Johansen som nå skal til Tyskland, må trenge en bekk til. Ja, for, men dette kan jo også være, det er jo et regnestykke som skal gå opp, men dette kan jo også fort ende med det at hvis de for eksempel da får tag i Tommy Christiansen også, hvis det skulle komme en løsning der, så kan de jo da hente en transatlantisk bekk ekstra for å erstatte toveisbekken Johannes. Det kan jo fort bli løsningen der. Ja, det tror jeg at Paul sitter og ser på den kabalen i forhold til så mange utlendinger han kan ha, og hvilken posisjon han skal sette dem. For hvis du plutselig får en norsk toppspiller inn, i Oilers, så kan du benytte den med en utlending på backside eller en annen posisjon. Mm. Du, Glenn, altså, hvis du hadde vært i Paul Hickson sine sko, det er jo noen kontrakter som skal forlenges også. Nå er jo Forsberg allerede forlenget. Hvem hadde du dratt frem kontrakten til og fått signert? Hvem av de norske hadde du først og fremst brukt kreftene dine på nå? Nei, nå hadde jeg brukt en del krefter på de norske som du har her, som du vil fortsette videre med. Så du ville ikke gått ut og hentet? Du ville først og fremst tenkt, ok, her må det bare resigneres med en god sesong? Ja, jeg tror det. Jeg vil gått på de spillene du har for mesteparten av det i alle fall. For det er veldig vanskelig å hente norske herter som er bra. Og om de lykkes første år eller andre året. Jeg tror du må vise en kontinuitet på de norske som du allerede har hentet, og prøve å få en langsiktig plan med dem. Er attraktiviteten til Oilers litt mindre enn den vært de siste årene i forhold til de norske spillerne, nå som Målenga og Storhamar er såpass bra? Tidligere har Oilers vært totalt dominerende. Ja, når de andre klubbene har vært litt med brekte rygg, så har det vært lettere å komme til Oilers, men det du ser i dag, det er ikke lett å få norske spillere til Oilers. De som er etablert i Oslo-området, Hamar-området, de blir jo der. De drar ikke veien over fjellet og kommer her til. Du, avslutningsvis, Glenn, vi har tipsene våre, det har vi alltid. Jeg er jo kjent for å være pessimist. Denne gang er jeg superpessimist. Jeg tror Oilers taper 4-3 borte mot Lillehammer, og jeg tror Pigede, de går på et 2-1-tap hjemme mot Vålerenga også. Og så tror jeg det blir heise for å ta det igjen på slutten. Hva tror du? Jeg tror at Oilers tar Lillehammer på en 3-1-seier, og jeg tror at Oilers vinner mot Vålerenga. Super optimist denne gangen. Ja, jeg er nødt til å være det, og jeg må ha tro på at de skal ta den førsteplassen, for jeg vil ha den så godt her hjemme likevel. Da gjenstår det bare å si takk for oss, og på gjensyn.